Og det er vist vitenskapelig. Det er sånn at hvis vi ser her, jeg vet ikke hvor mange som ser disse her, men her ser vi noen lange sorte streker som viser at jo lenger de strekene er, jo bedre går det. Og det å ha sterke relasjoner med hverandre, enten i familie, i venner eller på arbeidsplassen, det å ha gode relasjoner er bra for helsa, men ikke bare bra for helsa, men du lever lenger. Og det å ha gode relasjoner, sterke relasjoner, er kanskje viktigere enn å slutte å røyke. Slutte å røyke her nede. I hvert fall så er det like viktig. Altså det er bra å slutte å røyke. Ikke fortsett. Men det jeg sier er at det å ha gode relasjoner og gode forhold til venner, familie, arbeidsplass, kjempeviktig. Og hvorfor er det sånn? Og hvorfor er disse sosiale skjevhetene? Jo, det er fordi livet går i kroppen. Dette er en plakat som ikke er meningen skal skjønne i dette. Jeg skal bare se at det er forferdelig sammensatt. Men det er sånn at alle tunge, vonde, kjempevanskelige opplevelser som en har, altså påvirker systemet, immunsystemet, hormonsystemet, nervesystemet i kroppen, og setter spor. Og setter fart på dette, nedsetter motstandskraft, og så videre, og så videre.